La meg vise deg min familie. Hei, skjønner jeg på nå, så blir du med. Vi tar en titt og ser på hva som skjer. Over berg og dal, det ingen tvil. Det de med Louie, Louie, Louie. De med Louie, Louie, Louie. Livet temmelig hyggelig, meget oppbyggelig. Livet med Louie. Livet med Louie.